Da fikk jeg en tinte etter som kalles fanten. Den spiller på tape, plant nå. Og mange av disse slåttet og gjenger av han og spiller greit på munnharpe. Og der er jo mange opptåk med forsilige spilemennene med disse slåttet. Men etter hvert som han spiller lenge, så kan han liksom mikse disse.